Det finnes knapt en trafikant i Oslo og i Norge som ikke har kjørt gjennom eller hørt om Sinsenkrysset. Og sjelden har vi hørt det omtalt med begeistring. For det har for det meste vært forbundet med kork og kø. Da Oslos ordfører Anne-Marit Sebenes åpnet det nye veianlegget på strekningen Sinsen-Storo den 2. november 1994, var det etter over 2,5 års meget omfattende bygge- og anleggsarbeider, og enda lengre planlegging og prosjektering. Siden sommeren 92 hadde Oslos trafikanter gang på gang måttet innrette seg etter stadig nye omlegginger av trafikken på den drøyt 2 kilometer lange veistrekningen langs Store Ringvei, eller Riksvei 150 Ring 3, som det nå heter. Sikkert til mye forvirring og irritasjon for mange. Hvorfor? Hva skjedde? Området Sinsen-Storo har lenge vært viktig for trafikken til og fra hovedstaden, også før bilens tidsalder. Skulle man nordover fra Oslo eller Kristiania, gikk reisen over Sinsen. Skulle man med toget vestover, passerte man også her. Da bilen begynte å gjøre sitt inntog, fikk Sinsenkrysset naturlig nok en av landets første bensinstasjoner. Panikkdagen 9. april 1940 var det opp Trondheimsveien og over Sinsenkrysset flukten gikk. Etter krigen økte levestandarden i Norge fort, og bilen ble et mer og mer vanlig transportmiddel, samtidig som drabantbyene øst og nord for bykjernen vokste fram og ble flere. Det ble behov for vesentlige utbedringer av dette trafikknutepunktet, og en etter tiden enorm omlegging ble igangsatt i 1957. Her blir trusselen om trafikkaos avverget både dristig og elegant i det nyanlegget som nå er under arbeid. Bilene kjøres inn i en mektig rundkjøring med stor radius, og trikken, som er den store bremsen i trafikken, legges ned på et plan under kjørebanen. Kapasiteten til denne dristige og elegante løsningen ble ytterligere økt i 1970 ved at Trondheimsveien ble lagt på bru over Sinsenkrysset. Likevel skulle det ikke ta så mange årene før biltrafikken igjen begynte å hope seg opp. Utover 70-tallet, og ikke minst på 80-tallet, ble det tydelig at det som ganske nylig var en moderne trafikkmaskin, mer og mer utgjorde en propp i hovedstadens kommunikasjonsnett. Noe måtte gjøres. Man kom etter hvert fram til at en oppgradering av veistrekningen måtte innebære at gjennomgående trafikk på Ring 3 skulle kunne passere både Sinsenkrysset og Storokrysset uhindret. Dette betød at kryssene måtte få ytterligere et plan, slik at Storokrysset ville bestå av 2 og Sinsenkrysset av 3 plan. Løsningen med å legge Ring 3 under eksisterende kryss ble valgt i begge tilfeller. Det viste seg dessuten nødvendig å foreta en del endringer av krysset ved Kjelsåsveien. Det var samtidig klart at trafikken i disse svært viktige knutepunktene måtte holdes i gang under hele anleggsperioden. Dette var kanskje den aller største utfordringen man sto overfor. Hvordan flytter man en rundkjøring hvor man samtidig opprettholder en trafikk på 70 000 biler i døgnet? Ombyggingene kunne ikke gjennomføres sammenhengende i én operasjon. Man måtte foreta dem trinnvis og flytte trafikktraséene etter behov etter hvert som arbeidet skred fram. For Sinsenkryssets vedkommende innebar det intet mindre enn 5 forskjellige byggetrinn eller faser.
Det var Statens vegvesen som de siste årene hadde vært pådriver for utbyggingene og stått for all planlegging. Statens vegvesen ved veisjefen i Oslo har også stått som byggherre. Den endelige reguleringsplanen ble vedtatt i bygningsrådet i 1990. Og i 1991 øremerket Stortinget 270 millioner kroner i ekstraordinære sysselsettingsmidler til prosjektet. Allerede fra september 1991 og fram til mai året etter, før hovedentreprisen ble satt i gang, ble betydelige arbeider utført. Blant annet sto Oslo Energi for flytting av kabelanlegg i Muselunden. Og mot Kjelsåsveien oppførte Vegvesenet en støttemur i betong. Parsellen ble delt i to entrepriser. En for Sinsenkrysset og området omkring, og en for Storo med tilliggende veier. I mai 92 ble Sinsen-entreprisen tildelt Selmer AS, og fase 1 kunne starte opp. Omfattende grunnarbeider, omlegging av vann, kloakk, tele- og elkabler langs Ring 3 tok til. Utbyggingene innebar meget betydelige betongarbeider, deriblant to frittstående bruer, hver på 204 meter og med tre kjørefelt. Disse to bruene utgjør i dag hovedløpet i Ring 3 over Hans Nielsen Hauges gate og fram til rundkjøringen. Prosjektet innebar også en større omlegging av sporveistraséen. Trikkesporene skulle flyttes ut av rundkjøringen og legges på nordsiden av Ring 3 hele veien til Storo. Tilsammen ca. 1500 meter nye spor. Og det på en strekning hvor det passerte en trikk hvert fjerde minutt. Traséen ble delvis bestemt av fundamenteringen til den eksisterende brua over Sinsenkrysset. I løpet av de par siste årene så har anleggsarbeidene her medført at skinner er blitt brutt, og vi har mistet forbindelser, og vi har måttet leve med provisorier på alle disse tre kantene, og det har stilt oss overfor store utfordringer. Takket være en meget fleksibel og punktlig byggeledelse, så har vi kunnet planlegge disse provisoriene, og vi har kunnet gjennomføre trafikken på en måte som har gjort at publikum knapt har merket at noe ekstraordinært har vært på gang. Den 16. desember 1992 kunne man iverksette den første trafikkomleggingen, i det fase 2 ble innledet. For å gi plass til det videre arbeid med brokomplekset i Muselunden, ble vestgående veibane vest for rundkjøringen nå flyttet nordover. Dessuten skulle avkjøringen fra Ring 3 til Hans Nielsen Hauges gate flyttes vestover. Straks trafikkomleggingen var gjennomført, startet arbeidene med traséen til neste fases rundkjøring, som skulle gå utenfor den gamle. I Muselunden gikk arbeidet med det framtidige hovedløpet for Ring 3 med tilhørende ramper videre. Forskalingene for brua over Hans Nielsen Hauges gate ble trukket framover på vogner ettersom bit for bit ble ferdig. Gangveiene nord og syd for rundkjøringen ble lagt til provisoriske kryssninger, noe som tidvis kunne skape en del problemer for de gående.
Vårt største problem var at en stor del av elevmassen kommer nord fra Sinsenkrysset, og de fikk da store problemer med å passere Sinsenkrysset. Vi fikk også mange protester fra foreldre og elevene selv. Dette ble løst i godt samarbeid mellom oss og Vegvesenet. Og Vegvesenet etter noe påtrykk satt opp buss for oss før og etter skoletid. Og ved siden av det så fikk vi en fleksibel ordning med en minitaxi. Deretter ble vi enige om at en midlertidig gangvei som krysser under Trondheimsveien ble opparbeidet spesielt for våre elever. Slik at totalt fikk vi en bra trafikkavvikling. Begynnelsen av fase 3 i utbyggingen av Sinsenkrysset ble markert ved at veitrafikken i rundkjøringen ble trukket utover i alle retninger i provisorisk trasé og på en provisorisk stålbro. Dette var en meget omfattende trafikkomlegging, nødvendig for å gi plass til konstruksjonen av den endelige rundkjøringen, samt gangveiene innenfor. Stålbroen var den største provisoriske bro som noen gang var satt opp i Norge, spesialbestilt fra England. Rundkjøringen var nå blitt 570 meter lang. Her i landet var bare den provisoriske rundkjøringen som var under bygging på Storo lengre. Den kom til å måle hele 1000 meter. Innenfor denne fase 3 rundkjøringen begynte man så å konstruere den endelige traséen. Samtidig kunne man sette i gang grunnarbeidet til Ring 3s fremtidige trasé under denne. Mellom rundkjøringen og Hans Nielsen Hauges gate var nå bruene ferdige, og trikken kunne dermed ta i bruk sin endelige trasé. Det samme gjaldt fotgjengerne og syklistene. Utover vinteren 1993-94 begynte den nye rundkjøringen å ta form, og det sinnrike gang- og sykkelveisystemet som skulle komme innenfor denne ble påbegynt. Den 9. april 1994, som innledning av fase 4, kunne veitrafikken flyttes til den endelige rundkjøringstraséen, i det de permanente rampene mot nord, syd og vest til dels ble koblet til. Dermed var den vesentligste delen av det framtidige kjøremønstret i tilknytning til rundkjøringen etablert. Statens vegvesen hadde lenge før anleggsstart lagt vekt på å holde publikum informert om prosjektet og utviklingen av anleggsarbeidene. Det har vært holdt flere åpne informasjonsmøter, og det er blitt lagd forseggjorte brosjyrer som er blitt distribuert til alle husstander i nærheten av parsellen. Det har jo vært en del problemer, da, særlig trafikkmessig har det jo vært verst i Kjelsåsveien, men stort sett så har det jo gått bra. Vi har jo hatt jevnlig kontakt med Vegvesenet, og de har vært flinke til å informere oss om hva som skal foregå. Både ved møter og tilskriving, og mottatt de klager de har fått fra borettslaget. Det har en vist oppmerksomhet og rettet opp så godt det lar seg gjøre, så befolkningen er stort sett fornøyde. Langs begge entrepriser var det en rekke bolighus som ble kraftig berørt av anleggsvirksomheten og av trafikkens endelige permanente traséer. Statens vegvesen tok derfor tidlig kontakt med beboerne i de hus som ville bli berørt, og kom fram til ordninger som de aller fleste er blitt fornøyde med. Mange eiendommer har fått nye adkomstveier, og alle bolighus langs Ring 3 er blitt støyisolert etter høyeste standard. Også ved Kjelsåsveien skulle man unngå kryssninger i samme plan, dels ved å lede gangtrafikken i en kulvert under Ring 3, dels ved å flytte sporveien ut fra midtrabatten til nordsiden av veien, slik som ellers langs Ring 3. I første fase innsnevret man østgående kjørebane for å bygge første del av gangkulverten. Ved siden av den ble det reist en nesten 200 meter lang støttemur mellom Grefsen jernbanestasjon og Ring 3s fremtidige løp.
I fase 2 ble veitrafikken på vestsiden av krysset forskjøvet sydover. Dette for å kunne bygge neste del av gangkulverten. De nye trikkesporene fra Muselunden ble ført fram til vognhallen, hvor det også var laget nye innkjøringer til hallen. I fase 3 la man igjen om veitrafikken vest for krysset, for nå å bygge midtre del av kulverten. Da kulverten så sto ferdig sommeren 1993, ble gangtrafikken lagt i de permanente traséer nord og syd for Ring 3. I siste del av fasen ble så veitrafikken vest for krysset lagt til sin endelige trasé. Prosjektet har involvert en rekke instanser og private selskaper, såsom arkitekter, landskapsarkitekter, konsulenter, hovedentreprenører og underentreprenører. Blant de siste var flere offentlige etater. Oslo Vann- og Avløpsvesen, Oslo Energi, Televerket, Oslo Sporveier og NSB. Samarbeidet mellom alle disse aktørene krevde løpende kontakt og hyppige møter, såvel under forarbeidet som etter at anleggsarbeidene var vel i gang. Lysverket hadde lagt unna sine ledninger før vi kom inn i bildet, og det samme hadde vannverket gjort. Og jeg synes det har fungert veldig bra, samarbeidet med de offentlige etatene, både dem som styrer trafikkbildet, politi, lysverket, sporveien og de øvrige, det har gått veldig bra på dette anlegget. Ved Storo ble arbeidene satt i gang noen få måneder etter oppstarten på Sinsen, etter at entreprisen var tildelt AF Oslo Entreprenør AS. Arbeidet her skulle, som tidligere nevnt, gjøres i tre faser, for å få lagt Ring 3 i en 136 meter lang kulvert under krysset, uten at man stoppet veitrafikken. En av de første tingene som måtte gjøres, var å rive det tidligere kornkammeret som lå like inntil Ring 3. I slutten av november 92 satte man i gang flytting av den 300 kilovolts oljefylte strømkabelen som lå nedgravd langs sydsiden av Ring 3. Entreprenøren allierte seg med et helt idrettslag til å bistå i denne svært manuelle operasjonen. Et enormt koordineringsarbeide. Den første flyttingen av kjørebanene skulle skje mot syd, og gangtrafikken på sydsiden ble derfor lagt til midlertidig trasé i NSBs sidespor. Spunting og bygging av støttemurer mot NSBs område tok dermed til. I begynnelsen av fase 2 ble så begge kjørebaner i Ring 3 flyttet, for å gi plass til de forberedende arbeider for utgravingen av det fremtidige løp under krysset. Utvidelsen av Storo bru, som går over NSBs område, kunne dermed ta til. Gangtrafikken på Ring 3s nordside ble lagt til Engveien nord for anleggsområdet. Engveien var tidligere blitt betraktelig opprustet, og en del av eiendommene hadde fått opparbeidet nye adkomster. I siste del av fasen ble sporveien lagt i den nye traséen mellom Vognhallen og Grefsenveien. Dermed hadde trikken fått sin endelige permanente trasé på nordsiden av Ring 3, hele veien fra Sinsenkrysset til Storo. Etter hvert ble veilegemet mellom skinnene enkelte steder besådd med gress, som et støydempende tiltak. Oppstarten av fase 3 på Storo innebar at all veitrafikk ble lagt i en meget avlang rundkjøring på 1000 meter rundt den såkalte hovedgropa. Det vil si Ring 3s fremtidige trasé under krysset.
trikkeforbindelsen over Storokrysset var nå brutt, og en endeholdeplass på Storo var lagt til syd for Ring 3. Reisende fra Grünerløkka og Torshov til Grefsen måtte altså krysse Ring 3 til fots og skifte trikk, mens trikkeforbindelsen fra sentrum til Grefsen gikk via Sinsenkrysset og langs Ring 3. Det har vært problematisk for oss fotgjengere, for det har vært veldig vanskelig å komme over krysset her. Så særlig dårlig vær og sånn da, blåst og snø og regn. Og... Nei, i det senere tid så har det kanskje vært litt vanskelig å krysse her oppe for eldre mennesker og sånn. Litt forvirrende, men det er jo ting man må gjøre regning med da. Ja, det har vært ganske rotete. Det har vært en ny kryssning hver gang. Du vet jo aldri hvordan det er her når du kjører fra en gang til en annen nesten. Den forandringen som kommet her gradvis, den har vært imponerende, men det som har vært, synes jeg, enda mer imponerende er at trafikken har klart å gå hele tiden, til tross for disse store inngrepene. Det blir kjempegodt. Nå er det snart ferdig. Ja. Jeg synes de har vært flinke. Det har jo ikke vært sperring. Jeg tror det blir kjempefint. Utgravingen for kulverten til Ring 3s trasé under Storokrysset skjøt fart utover vinteren 93-94. Etter hvert kom også lokket over kulverten på plass. På Storo bru oppstod uforutsette problemer. Da man ved hjelp av såkalt vannmeisling fjernet det øverste laget av bruplaten for å støpe et nytt forsterkingslag, oppdaget man at bruplaten var i langt dårligere forfatning enn antatt. Det ble derfor nødvendig å fjerne en stor del av dekket i full tykkelse før man kunne støpe et nytt. Utover våren og forsommeren 1994 begynte kulverten å bli ferdig. Og det gjennomgående løp under Storokrysset kunne åpnes den 11. juli. Oppå kulvertlokket gjenstod imidlertid en hel del ferdiggjøringsarbeider før Storo-entreprisen kunne regnes som avsluttet. Her pågikk arbeidet videre utover høsten. Og trikkeforbindelsen mellom Grünerløkka, Torshov og Grefsen kunne gjenåpnes i slutten av oktober. På Sinsen var kjørerampene øst for rundkjøringen forskjøvet både en og to ganger siden fase 3. I femte og siste fase av denne entreprisen fikk de sin endelige plassering. Og gang- og sykkelveiene med sin karakteristiske symmetri kunne tas i bruk. Da Ring 3s trasé under Sinsenkrysset til slutt kunne åpnes for trafikk den 18. juli, en uke etter Storokrysset, betød det at det var mulig å kjøre uhindret, uten kryssende trafikk, fra Tåsen til Ryen. Det vil si rundt store deler av Oslos bykjerne. I samband med utarbeidelsen av anbudsgrunnlaget, så la vi ned et betydelig arbeid i forbindelse med utførelsen av faseplanene. Disse faseplanene de ble da utarbeidet da i samråd med bestemmende myndigheter. Og nå i ettertid så synes vi jo det at de arbeidet som lagt ned, at det har gitt ganske stor uttelling for oss. Ellers så har det jo vært veldig viktig for prosjektet at det har vært et veldig bra samarbeid mellom de forskjellige berørte instansene som har vært involvert. Og for øvrig så tror jeg at jeg må si at Statens vegvesen må føle seg vel tilfreds med det som resultatet som foreligger i dag. Det er under hele prosjektet lagt stor vekt på at det ferdige trafikkanlegget skal framstå med en helhetlig, attraktiv og miljøvennlig profil. Til dette har Vegvesenet konsultert arkitekter og landskapsarkitekter, som blant annet har stått for fargevalg og utforming av støyskjermer og dekorasjoner.
Bekledningen av gang- og sykkelveiene, samt veggene i rundkjøringen med glaserte teglstein, et eksempel på det. Utformingen av bruene over Hans Nielsen Hauges gate likeså. En annen vesentlig del av denne profilen er beplantningen. Området fra Sinsenkrysset til Storo er ved ferdigstilling beplantet med ca. 900 trær og 20 000 busker, i tillegg til besådde arealer, og vil vel i så måte bli den grønneste veistrekning innenfor Oslo bygrense. Anlegget er ikke bare funksjonsdyktig, men meget bra rent miljømessig, og ikke minst er sikkerheten blitt bedre både for gående og for syklende. La oss ta det i bruk med glede, og la oss håpe at Oslo mister betegnelsen det største veikrysset i Norge. Lykke til med anlegget. Da ordføreren kunne foreta den offisielle åpningen av anlegget, markerte hun ikke bare åpningen av landets største, grønneste og mest moderne trafikkompleks, men også at et av de viktigste geografiske skillene her til lands var flyttet 18 meter nordover. Thank you.